Hei! Dette en kort video om nettopp det å lage og bruke videoer i undervisning. Så vi presenterer litt sånn ulike former å bruke og lage videoer på. Litt fordeler og ulemper med det, og også våre erfaringer med hva som kanskje fungerer og hva som ikke gjør det. Vi går gjennom litt eksempler og reflekterer litt rundt det forskjellige. Så det første at det finnes veldig mange ulike former for video. Noe av de tingene man må tenke på jo for eksempel sånn som det her. Vil man ha forelesere i bildet, sånn som jeg akkurat nå? Eller vil man ha bare bildet og ikke ha et forstyrrende ansikt i veien? Også et spørsmål om man vil at det skal være dynamisk eller statisk. Altså om det skjer noe i bildet og driver og rett og slett skjer ting underveis. Eller om det rett og slett skal være at det er en presentasjon som dere ser her, og den er ganske statisk, og det er litt tekst og bilder, men ikke noe særlig mer enn det. Også i hvilken grad man vil at det skal være forberedt eller uforberedt. Altså, man jo gjerne forberedt uansett, men at enten så det jo i form av at vi har en presentasjon som klar, og her blir innholdet rett og slett presentert, eller om man kanskje har lyst til å ta med litt tegninger og drive med litt matematikk underveis, og så holde på litt sånn. Så det jo også noe man kan være bevisst på, om man har lyst til å ha hele forberedt, eller at man skal bruke litt, gjøre litt utredninger og gjøre litt underveis. Og det jo klart at det finnes jo ingen fasit, men alt har sine ulemper og fordeler. Og det viktig å være klar over disse før man setter i gang med å lage en video. Så det viktigste at man klar over formålet med videoen, og at man velge på forhånd på hvilken måte og i hvor stor grad man ønsker at seeren skal aktiveres og involveres. Så vi har med litt eksempel på det her. Her har vi et statisk bilde. Det forberedt og det ingen foreleser i bildet. Og her oppgaven at man skal finne hva forventet antall øyne når man ruller en terning. Og så ser vi at vi har fått presentert en formel som gjelder for forventningsverdi. Og vi har også presentert et regnestykke her, der alle tallene er satt inn på forhånd, og man har kommet frem til et svar. Så kan man jo bruke tid på å gå igjennom steg for steg her, men det i hvert fall sånn det ser ut. Et statisk bilde som godt forberedt, og ikke noe forstyrrende ansikter i bildet. En annen måte å kunne løse akkurat det samme problem på, jo med meg inne i bildet. Dere ser nå at jeg her og kan peke, vi kan gå igjennom problemet sammen og prate om hva det vi faktisk skal finne her. Her jeg også litt delvis forberedt, så jeg har fortsatt tatt med meg den samme formelen som gjelder for forventningsverdi. Og så det også det her med dynamisk, at det kan jo gjerne være en fordel at ting skjer underveis, sånn at seeren ser at ting skjer og ser hva som skjer og når det skjer. Ser at vi først presentert formelen her, vi skal summere alle de ulike x-verdiene vi kan ha, og sannsynligheten for de enkelte x-verdiene. Så kan vi jo gå videre til å se på hvordan det regnestykket her ville sett ut. Vi ser at vi må ta da første tingen en terning kan bli jo 1, og sannsynligheten for det 1 av 6. Det andre 2, og sannsynligheten for det 1 av 6. Og vi bygger på videre, har et langt regnestykke her, og vi ser at om vi tar og regner ut det her helt ut, så kan vi også få et svar her. Og vi ser at vi får et svar som ser som trend sånn ut. Og vi ser jo her at det betydelig forskjell på de to måtene vi nå har lagd video på akkurat det samme problem på. På den første så det et statisk bilde. Man får ikke helt med seg hva som skjer, men det kanskje greit om man skal ha et screenshot og ta bildet akkurat det problemet, så kan seeren bruke litt tid selv på å se over. Mens i det andre tilfellet så ser vi at vi går gjennom problemet litt mer sakte. Vi ser meg og ser også hva jeg gjør underveis. Og det vi erfarer at det blir ofte en bedre video av at det dynamisk. Blir ofte bedre av at det skjer ting underveis. Så at seeren får mulighet til å rett og slett se steg for steg hva vi gjør. Og at vi går gjennom tingene sammen. Også veldig fortell at foreleser i bildet. På den måten så deler jeg og
dere som ser et litt ansvar for undervisningen, og dere et visst ansvar for hva som skjer. Så både når vi gjør litt feil og stopper litt opp underveis, så er vi sammen om det. Og også at med at du ser meg og jeg ser deg, så føler oss og ser på et litt ansvar for at man skal følge med og faktisk være mer delaktig i det som skjer på skjermen.